Ambulanse 24-1 respons, fallulykke, retten Angerdalen. Ønske ambulanse 24-1 og luftambulanse 24-1. Vi tar for mottatt melding. Ambulanse 24-1, bravo, svarer. Luftambulansen svarer. AK LA 35 tar av. Luftambulansen 35 tar av fra Førde. Flyr direkte til Angerdalen. Beregnet landing om 5 minutter. Standard fyr og 3 personer ombord. Pasienten har falt ca. 10 meter ned en skrent. Ligger utilgjengelig. Det er trolig behov for underhengende. AMK Førde, ambulanse 741. Da har vi et kjøretid frem til skadested på ca. 3 minutter over. Det er mottatt. AMK LA 35 fremme. Kontakt med ambulanse. Vi rekognoserer for underhengende. Vi oppretter en landingsplass til luftambulansen. Det er mottatt. Ja, da har vi pasienten der borte. Brannsende blir 30 meter tau. Rescue bag, og vi hoverer på 60%. Opp. Redningsplanen henger fint. Venstre. Venstre. Låten er fritt. Ja, redningsmann til luftambulansen. Da er vi klart til uthenting. Ambulanse 741 fra luftambulansen. Da er pasient i Røskebjerg. Gjør klar landingsplass og båre. Ambulanse 741. Mottatt. AMK Førde ønsker traumemottak i akuttmottak om 10 minutter. Pasient som har falt 10 meter ned en skrent har sterke smerter i ryggen. Kriter for mottatt melding. Traumeteam er klar i akuttmottak til å ta imot pasient.